Nå skal vi se på kovarians, og det på side 171 i kampanjen. Og det dere kan gjøre nå, det å slå på side 171. Og mens dere slår opp på side 171, så har dere det foran dere, og så skal I slå opp på tilsvarende I kapittel 1. Men det kan bare være på projektoren. Dere skal slå opp på de faktiske siden, 171, og så gjør vi det sammen. Og grunnen til det at nå skal vi se hvor likt det for nå skal vi gå liksom parallelle løp og la kapittel 1 forfølge oss utover. Så la oss se på det og starte med en definisjon. Vi starter med en definisjon, og den kalles kovarians. Kovarians. I motsetning til det vi hadde I kapittel 1, som hette, og for å skille dem, så hette det en empirisk kovarians. Og empirisk, det var altså assosiert med observasjoner. Så når vi har empirisk, så det dette vi snakker om. Men når det vanlig kovarians, så dette her vi snakker om. Og da snakker vi om x, y lik stokkvar. Altså stokastiske variabler. Og da definerer vi som kovariansen x, y. Det per definisjon. E av, parentes, x minus e av x, gange y minus e av y. Og det setter jeg en ramme rundt. Og I tillegg til det så skriver jeg også def her, om dere vil. Jeg tror ikke det står I kampanjen, men jeg skriver en def her for å understreke at dette en definisjon. Og en definisjon trenger ikke bevises. Det bare med kovarians som mener vi dette. Men den definisjonen har jeg ikke tatt fra løse lufta. Det sånn jeg liksom laget på en måte teorier som elegant. Så la oss se på det nå. Skal vi forstørre denne her enda mer, slik at vi får sett på formelen. Og da starter vi på venstre sida. Og da ser vi at på venstre siden her, så står det, hvis dere ser det her da, så står det x, y der nå. Det for å understreke at vi har to observasjoner her, for eksempel høyde og alder. Og skal vi finne samvariasjon, om det noen sammenheng mellom dem. Og da ser vi her, da ser vi det samme her, at her det x og y. For det stokastiske variabler vi snakker om, så en helt annen business. Men selv om det en helt annen business, så det helt analogt. Så når det står x, y der, så står det også x, y her. Men her x og y en stokkvar. Der x og y en observasjoner. Så går vi et tak til. Så det ja forventning. Ja. Det litt rart, så la oss vente litt med det og gå på det argumentet. Jo, men la oss se på argumentet. Det x minus forventninger. Og så ser vi hva vi har her. Jo, her har vi x minus. Men her snakker vi ikke om forventning. Der snakker vi om hva for noe? Gjennomsnitt, ja. Så dette gjennomsnitt, altså x-gjennomsnittet, og dette y-gjennomsnittet. Ja, og hva motparten her da I stokastisk variabelverden? Det ikke x bar, men det forventning x. Og det ikke y bar, men det forventninger vi. Det rett. Så der vi tidligere hadde gjennomsnitt, det det alle kjenner til fra før. Når vi har observasjoner, kan faktisk gjøre målinger. Da det gjennomsnitt. Men her, når det stokastiske variabler, der det mye usikkerhet inn I bildet. Altså at en stokastiske variabel kan ha flere forskjellige mulige verdier, og den verdien større sannsynlighet for å ha den ene verdien enn den andre, altså med vekta. Så ser vi at det helt analog måte å skrive ting på. Men ikke helt analog, for der summe over ting. Så skal vi se om vi kanskje greier å ta det her ett hakk nærmere.
Hva er det jeg har gjort nå? Hvis dere ser i kompendiet, så står det på side 171, så står det bare dette. Men det her kan, er det plass til å skrive under på side 171, og det står ikke i kompendiet akkurat her, det står litt lenger ut, men det kan være hensiktsmessig å ha det her. Skriv ned dette på side 171. For vi ser at det er plass under her. Det er så god plass under her. At skriv det gjerne under her nå. For her er så god plass. Skriv dette ned. Dobbelsum. Dobbelsum over I og J. Og så er det produktet. Dobbelsum over I og J. Og så er det produktet gange til slutt vekta. Gange til slutt vekta. Side 171. Ok, la oss sammenligne nummer kapittel 1. Og det vi har gjort nå bare, det er da at kovarians, det er jo bare en forventning. Men det forventningen liksom avviker, jeg vil kalle det her, faktisk for i anførselstegn. Ser du at det error? I anførselstegn, det bare et huskeregel. For det står ikke dette her i kompendiet, for det kan ikke skrive offisielt. Men det her er jo, hvor mye er den y-verdien der fra dens forventning? Og hvor mye er den x-verdien der fra dens forventning? Så det her er, hvis vi kaller det enda mer y-error. Og hva vil dere kalle det her? X-error og Y-error. Og det kunne vi for så vidt gjort i kapittel 1. Hvis dere vil, så kan dere slå på side 47, eller kan gjøre det senere, når dere ser videoen. Så er det der, X-error. Det står, jeg tror det står nederst i fotnoten der. Helt nederst i fotnoten på side 171, så står det. Hvis alle slår opp helt nederst på side 171, så er det en fotnote der. Ser dere den? Helt nederst på side 171. Pittesmå skrift nederst. Da kan skrive på det her. Og hva er selvfølgelig dette? Og dette er selvfølgelig da y-error. Y-error og x-error. Og da er hovedpoenget her. Eller da er et poeng her at kovariansen det er jo bare en forventning. Og det er forventning av produkter av x-error og y-error. Men da kan vi jo bare bruke hva definisjonen av forventning er, uansett hva vi snakker om i forventning, uansett hvordan dimensjonen det er, og uansett hvordan vektingen er, om det er uavhengig, eller whatever, så er det på den formen her. Noe, så er det samme noe der, skal vektes. Jo, men her er noe ganske komplisert, da, men so what er fortsatt noe av noe. Da er det noe her, det blir hele det dyret her, hele dette, gange vekta. Og her er vekta todimensjonal, så da må være todimensjonal vekt. Og generelt så har vi ikke anelse om de er uavhengige, så vi kan ikke splitte opp og separere den her. Det kan vi ikke gjøre, for vi vet ikke om de er uavhengige eller ikke. Så generelt så kan vi ikke gjøre det. Det får bare bli som det blir. Og nå kan vi sammenligne, ser dere hvor likt dette er? Det eneste forskjellen er. Det er to forskjeller. Forskjell, eller tre da. Det ene er at hovedforskjellen er selvfølgelig at det her dreier seg om observasjoner. Og det er hovedbusinessen, og det her dreier seg om en helt annen sak, stokastiske variabler.
Men på tross av at det er helt to forskjellige ting, så er formelverket helt likt, nemlig at i stedet for gjennomsnitt, så har vi forventning. Og så er det en ting til da. Ja, her har vi vekting. Ja, har vi ikke det der da? Har vi ikke vekting her? Så i dette tilfellet her nå, er det noe vekting her, eller? Er det forskjellig vekting, eller er det lik vekting for alle sammen, eller er det ikke vekting i hele tatt? Det er lik vekting for alle sammen, ja. Det er det som er. Det er lik vekting for alle sammen. Så det vi kan gjøre hvis vi vil, det er jo den faktoren der. Det er bare en konstant. Og en konstant kan vi flytte innenfor summen, så den kan vi, om vi vil, flytte hit bak. Helt bak hit. Og da ser vi at hvis vi setter den der saken der, nå må jeg juksa i litt rann da. En del på 1, n minus 1, sant? Hvis vi setter den her nå. Der som vektingen skal være. Altså, vi setter den i denne posisjonen. Der. Så, i hvert fall som en huskeregel da. Så hvis de kan se på dette som en vekting, men det er lik vekting for alle sammen, for dette er en konstant. Så da er analogien komplett. Men her kan vi generelt ha forskjellig vekting, og sånn er det hos nesten alltid, at det er forskjellig vekting avhengig om det ene eller det andre. Så ser du at analogien er egentlig ganske komplett, altså. Og så, etter at vi har gjort det der, så tok vi noen eksempel, og så, regnet vi på det her med lastebilene, som dere husker. Dere husker kanskje det her med kø og lastebiler og logistikk. Vogntog og varemottak. Hvor langt det tok det før det ble tømt. Og så fant vi ut, ja, det er en sammenheng mellom X og Y. Og så regnet vi ut korrelasjon. Og så regnet vi ut korrelasjon i det eksempelet der. Og da fant vi at korrelasjon SXY, altså den empiriske korrelasjonen, var 90. Ja, hva betyr det da? At det er 90? Er det et stort eller lite tall i forhold til hva? Altså, nei, korrelasjon har et problem, for vi vet ikke hva, om det er et stort eller lite tall i forhold til hva. Og deretter sa vi at vi løser det her. Og det synes jeg er avhengig av enhet. Men vi løser det her ved å introdusere korrelasjonskoeffisienten. For den er sånn at hvis vi deler på den her, varians, standardavviket, så har den egenskapen, nemlig at den ligger mellom 0 og 1, og minus 1 og 1, og er enhetsuavhengig og så videre. Det var prosedyra. Det var gangen i det hele. Ja, men da tror vi tar og gjør det samme en gang til. Nå hopper jeg litt, men det gjør ingenting, for vi skal gå tilbake igjen. Så hvis vi nå går på side 176, så kan dere slå opp på side 176, så kan ni ha den her oppe. Og så definerer vi oss en ny ting, eller ny ting, altså en ny størrelse. Da gjør vi sånn. Og da kaller jeg en ny definisjon. Og så kaller jeg den KOF. Og det er igjen det vi burde kanskje kalt den her, det er empirisk korrelasjonskoeffisient. Burde vi egentlig kalt den der, men på kapittel 1, men vi tenker ikke så mye på det akkurat nå. Så igjen så sier vi x, y eller x stokkvar. For nå er vi i stokastisk variabel, businessen. Ok, og så bare følger vi oppskriften da. Vi bare følger akkurat samme oppskrift, akkurat samme prosedyre. Ok, men vi må ha et annet navn da, vi kaller den ikke R. Vi kaller den bare for ro, som er lignet på en P. Det er et gresk symbol som kalles ro. Og det er lignet på en P, bare litt mer rund i kanten. Og på samme måte som den karen her har
en venstre side som indikerer at ja, det er x og y det dreier seg om her. Ja, men nå må vi gjøre det samme her da. X, y. Og så for å virkelig skille det, så har vi en subscript her bare. For da er det bare observasjoner. Der nå. Men når vi har store bokstaver, så snakker vi om stokastiske variabler som regel, og da har vi en parentes. Det er bare en vanlig notasjon for å skille de to verdenene. For egentlig så er verdenene der så lik, at vi er nødt til å skille dem. Men selv om verdenene er ekstremt lik, så må vi bruke en notasjon slik at vi skiller det ene fra det andre, fordi at det er helt andre ting enn stokastisk variabel enn en observasjon. Det er to forskjellige størrelser. Jo, men da tar vi da og tar kovariansen, som blir kov, x, y, og så deler vi på, hva er sx for noe? Er dere som husker det i hodet? I kapittel 1. Hva er sx? Et navn, et ord på jakten etter. Hva er sx? Hva er den karen der? Standardavvik, ja. Og hva er sammenhengen mellom standardavvik og varians? S til D. Avvik, det er like hva for noe? Yes, det er kvadratrota av varians. Og det gjelder i begge verdener. Og det betyr at hvis de da tar bare kvadratrota av var av x, og så tar de her kvadratrota av var av y. Skriver en def her, for sikkerhets skyld. Stå kvar. Observasjoner. Helt likt. Ok, og etter vi har gjort det, så begynte vi å skrive sånne egenskaper til stokastiske observasjonene her, husker vi fra kapittel 1, så nå repeterer vi. Og den første kommentaren var, det er da at når vi deler på det der, så blir det normalisert. Og det betyr at de har kun gitte verdier. Så la oss prøve, skal vi se. Så la oss bare se på analogien, og da slår vi opp på noen kommentarer. Og da kan dere alle slå opp på side 177 i kompendiet. Og mens dere er på side 177, så er vi her på side 177 på tavla, så slår vi opp på kapittel 1 på projektoren. Ja, og ser vi, ja, den empiriske korrelasjonskoeffisienten var normalisert, lå mellom minus 1 og 1. Og hva tror dere korrelasjonskoeffisienten for stokastiske variabler gjør? Den ligger i samme intervall. Pottelikt. Neste. Dersom rho x og y er lik 0, hva betyr det? Jo, da er de ukorrelert. Og hva var det vi skrev der nå tidligere? Jo, ukorrelert. Eller ingen korrelasjon om du vil. Akkurat som før. Ok, så 3, når rho x, y er lik minus 1 for eksempel, da er det sterk positiv, hvor linjær, eller
linjær sammenheng mellom x og y. Ok, hva som sto på kapittel 1 da? Sterk positiv korrelasjon, linjær sammenheng mellom lille x og lille y. For der hadde vi observasjonen av lille x og lille y, men her er det store x og store y. Ja, det er et bra poeng. Positiv. Negativ. Sånn, bra. Takk skal du ha. Supert. Helt rett. Det var bra dere er vaken. Så la oss finne der da. Ektik minus 1 har sterkt negativ korrelasjon. Akkurat sånn som her nå, sterkt negativ korrelasjon og linjær sammenheng. Vil da den linjære, en linjær ligning, det er rett linje. Vil den her gå opp eller ned? Ned. Og hvis du ikke gidder å skrive pluss 1 en gang, for da helt som du sier på bakerste benk der, at når den er pluss 1, hva skal stå her da? Positiv. Det er helt rett. Men det er fortsatt en linjær sammenheng, bare at nå går linja oppover, i stedet for nedover. I tillegg, så tar jeg kommentaret, kommentar 4 blir det der, akkurat sant? Rho x, y er enhetsuavhengig. Enhetsuavhengig. Det betyr at uansett hvilken enhet vi regner korrelasjonskoeffisienten i, så blir det et tall og det samme tallet. Ja, hva så gjør det da? Hvis for eksempel kovariansen er for eksempel nok, da skal vi tenke litt her. Ofte så kan den da være nok i andre. Oi, sånn. Og verden, hva det betyr da, at den er nok i andre, det er umulig å tolke. Det høres rart ut. Ja, men hva er variansen også? Hvordan dimensjonen har da variansen? Husker dere definisjonen av varians? Når vi hadde varians, skal jeg bare skrive opp varians her. Varians av x, for eksempel, det er lik summe i over 1 til n av x i minus e av x i andre, og så i vekt. P av x i. Ser du hva den andre er i varians? Med andre ord, hvis dette er kroner og øre, hvordan dimensjon har denne da? Nok opphøyd i? I andre, ja. Så hvis denne er også nok opphøyd i andre, men så skal vi ta kvadratrot. Og hva er kvadratrot av nok i andre? Det blir bare nok. Så den er nok. Eller nok i første, om du vil. Og selvfølgelig den der også er nok. Og da har vi nok i andre oppe, og så har vi n nok der, gange n nok der. Uavhengig. Strykes. Sier det ganging mellom alt, så er det lov å stryke. Ikke når det er pluss, men når det er ganging, så er det lov å stryke. Så er det nok i andre der. Og nok der, uavhengig av enhet. Så uansett da, om det har stått dollar her, så har det blitt dollar i andre, og så har det blitt dollar der i første, og dollar der i første, og da har den gått mot den, gått mot den. Blitt samme tallet. Samme tallet. Ser dere at det vi egentlig driver på med nå er repetisjon, og så ser dere elegansen i teorien, den er helt symmetrisk. Og dette her, som teoretikeren sier nå, det er symmetrisk, og det er elegant, og det er logisk. Så nå har vi gjort teorien, la oss ta noen eksempel bare. For nå har vi sett liksom helt analoge situasjoner. Så la oss prøve å se på noen eksempler.
Så vi kunne egentlig sett på eksemplene fra kapittel 1 en gang til, men det blir kanskje litt kjedelig. Men la oss se på noen eksempler, så vi får litt kjøtt på beinet, og ikke bare teori. Ok. Da har jeg lyst til å gå tilbake igjen til sidrillakseksemplene, og da går vi på side 171. Så da kan dere slå opp på side 171. Så ser vi på det eksempelet nederst på side 171. Og der skal vi regne ut kovariansen for det der Oslo Børs sidrilleksemplet, og der skal vi faktisk da regne ut kovariansen. Og da gjør vi det. Eksempel, side 171. Eksempel, side 171. Og bare skriver jo, bare for min egen del, at x var lik pris, var det ikke det? Parentes kurs, som økonomene sier. Aksjekurs. Og y, det var lik antall aksjer omsatt per dag. Omsatt per dag. Antall sidrillaksjer var det, men det gidder ikke å skrive. Ok. Og da spør vi spørsmålet. Regn ut kovariansen. Og da skal vi regne ut kovariansen her. Kovarians. Den blir da kov, sånn som dette, x, y. Og så vil jeg ikke at vi skal begynne å skrive inn tall med en gang, fordi at jeg vil ha en formel. Og da spør jeg spørsmålet. Er noen som kan løfte blikket fra kompendiet, se på tavla, og svare på spørsmålet? Er noen som husker, eller da vil jeg korrigere meg selv? Er noen som forstår definisjonen av kovarians? Og utifra huskereglene eller forståelsen, greier å si, hva var dette her? Eller må vi ty til formelsamlinga? Det er lov. Man greier det likevel. Punkt 1. Kovarians, er det en forventning eller er det ikke en forventning? Det er en forventning. Bra. Det er en forventning, det er riktig. Sånn. Og så sånn. Så da har vi greid det. Hva var det forventning av? Stokastiske variabler, det er riktig, men det var forventning av error x og error y. Right? Så det var error x gange error y. Var ikke det? Ok, så var det da x minus, hva for noe? Yep, e av x, ja, forventning x. Og så tilsvarende her, y minus e av y. Ja, men da har vi kommet ganske langt. Og så neste. Og det var det jeg visket ut her nå, det svaret. Men det e av noe var like en sum, ganger samme noe, ganger vekt. Right? Det har vi nå i hodet. Så først så starter vi med en sum, og da spør jeg spørsmålet hvor mange. To, ja. Og hvorfor er det to? Fordi det er x og y. Helt rett. Bra. Så hvis vi kaller summe over i fra 1 til n, summe over j fra 1 til Marius, så er det da noe, og hva er noe i vårt tilfelle? Det er whatever står her. Her er noe. Right? Her er vårt noe, det er hele det dyret der. Av og til så er noe enkelt, av og til så er det litt mer dyrisk, og det får vi bare leve med. XI minus I av X, parentes sånn, YI minus I av Y. Ja, bra. YJ, ja. Og så hva skal stå her?
Vekt, ja, det helt rett. Det helt rett, her skal det stå vekt, og hvilken vekt? Endimensjonal eller todimensjonal? To. Da blir det p av x i, komma y, j. Enig så langt? Ser du? Der blir det sånn. Om du skriver 3 eller 2, sånn som dette, eller om du skriver Nils og Marius, det ikke så veldig farlig, men skriv formlene først. Greit. Vi kan jo skrive det på da. Sånn, der, og sånn der, 2 og 3. Og da spør jeg spørsmålet. Det var omvendt. 3 og 2. Og da spør jeg spørsmålet. Hvor mange ledd vil det være totalt i dobbeltsummen? 5 eller 6? For det 3 x'er og 2 y'er. Vil det være 5 eller 6 summer totalt i dobbeltsummen? 6 blir det sagt. Det er riktig. Og grunnen til at det er riktig, det er at det 3 ganger 2 6, og vi skal ikke plusse sammen. Og en annen måte å se det på, er faktisk det at hvis vi går til tabellen, kan dere slippe å bla opp da. Men hvis dere ser på tabellen, da kan jeg igjen spørre spørsmålet, hvor mange verdier er det totalt i tabellen av x og y? Hvor mange er det der? 6, ja. Det er 3 ganger 2. Så da blir det her 6 summer. Og jeg tror faktisk ikke at jeg tenkte å gjøre alle detaljene der. For det er sånn vi kan gjøre i øvingstimene. Og det kan dere gjøre litt for dere selv. Men når vi ser at da må vi sette inn verdiene her. For det kan vi spandere på oss å gjøre. Og hva er den der? Jeg også husker det. Forventning av antall omsatte aksjer per dag. 100 000 aksjer. Og hva er forventningen på pris? Jeg tror det var 100 kroner, ja. Så den her er bare 100 nok. Og da er det bare å sette inn. Og når vi ser da hva vi gjør når vi faktisk setter inn her, så ser vi at den her blir jo alltid 100 000. Alltid 100 000, alltid 100 000. Og så setter vi inn med vekta. Setter inn med vekta. Så regner vi ut den her. Og det er ganske mye regning. Og så får vi et svar. Minus 200 000. Og det der kan vi spørre spørsmålet. Egentlig så burde jeg skrive på en enhet der. I kompendiet, og det har jeg ikke gjort. Og da spør jeg spørsmålet, hvilken enhet er det skal være? X, y'en, hva slags enhet har den? Stykket, antall, altså det er ubenevnt. Det har ikke hva enhet, eller det er bare en om du vil. X'en, hva slags enhet har den? Den er nok. Så hvis vi har nok ganger et antall, det er samme som nok ganger en om du vil. For antall er ikke noe enhet. Så står vi bare med nok. Nok. Ok, men nå kommer problemet da. Hva betyr dette der? Det er dette som er problemet, sånn som i kapittel 1. Hva betyr dette her da? At det er minus 200 000. En dere kan forklare meg tolkningen av dette. Er det noen som kan forklare med tolkningen av dette? Akkurat samme som vi så på i kapittel 1. Er det noen som husker når vi så på kapittel 1, så fant vi at den empiriske kovariansen SXY
for trailerne som stod i kø var 90. Ja, hva betyr 90? Og da skrev jeg følgende. Problemet med kovariansen er dette. Den er vanskelig å tolke. Og problemet med kovariansen for stokastiske variabler er det samme. Hva betyr mindre 200 000? Jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke. Derfor så har jeg lyst å regne ut kovariansen. Da gjør vi det. Kovarians var ians kolon, og så skriver jeg her for stokkvare da, selvfølgelig. Det er det vi snakker om. Og det jeg starter med, det er formel. Kovar, nei, det var ikke ro, det var ro, det er ikke sant, sånn p-lignende skreier. Ro av x, y, det var lik. Det var et eller annet brøk. Er dere som husker hva som skal stå, hvis dere ser på tavla i stedet for å se ned i kompendiet? Kanskje vi bare husker det? Er dere som husker hva det her var? Hva skal stå oppå her først? Ja, kov x, y, det er rett. Og så sa vi det at, jo, vi må sammenligne med noe som er naturlig å sammenligne med. Og hva er naturlig å sammenligne med? Standardavvik, ja. Og standardavvik og varians, det er å ha den sammenheng. Så hvis vi skriver da standardavviket til x ganger standardavviket til y, så blir det kvadratrot av var av x ganger kvadratrot var av y. Sånn. Kan vi si at? Kovarians av x, y, kovarians ro av x, y. Ja. Spørsmålet er om det er x, y både på kovarians og på... Ja, det beklager. Det der, det er riktig. Hva skal stå her? Koeffisient, ja. Hva skal stå her? Helt rett. Korrelasjonskoeffisient skal det være. Koeffisient. Koeffisienten. Koeffisient. Det er helt riktig. Det er den som er mellom minus 1 og 1. For den har bare en enkel verdi, en koeffisient. Et tall, altså. For stokkvar. Ok. Og da setter vi inn, da. Skal vi ta og sette inn her? Nå setter jeg inn tall. For den kjenner vi jo. Den er minus 200 000. Nok. Og så, nå setter jeg inn, og så må vi regne ut variansen for x og variansen for y, men det gjør vi på helt vanlig måte. Og det skal vi gjøre senere, men nå, det er typiske oppgave foran. Typisk oppgave foran oppgave, som vi trenger her nå. Og vi holder på å lage øving 4 nå, og dere kan gjette om hva dere får om. Og da vil oppgave B og C være, regne variansen til x, det er oppgave B. Oppgave C. Beregne variansen til y. Beregne variansen til y. Og så kommer det. Beregne kovariansen. Så gjør vi det. Pam, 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 pam. Så regner vi den 200 000. Og så kommer e-oppgaven. Gjett hva det er. Beregne korrelasjonskoeffisienten. Ja, men da har vi jo alt vi trenger. Vi har den. Vi har variansen til x med variansen til y. Pang, bare satt inn. Right? Vi begynner å kjenne lusa på gangen nå, altså. Så når vi gjør det, så blir det, får vi da at det er variansen til x er 600. Men variansen til x, x det er pris. Og her snakker vi nok, sant? Her snakker vi nok.
Så hva slags enhet er 600? Det er nok, ja. Men skal det være nok i første, eller nok i andre når det er varians? La meg igjen skrive opp definisjonen på varians. Det trenger ikke dere gjøre, jeg bare kladde på siden her. Var av x, det er lik. Summe i lik 1 til n av x i minus e av x, opphøyd i andre gange vekta, som er p av x lik x i. Og hvis x-en her er nok, hva slags enhet har varians? Nok i andre, ja. Og så er det kvadratrot av y, og kvadratrot av y er 20.000. Ja, 20.000. Skal vi bare sånn for å få det litt mer i andre. Og hva slags enhet har det der? Stykke, ja. Og hva slags enhet betyr det? I praksis 1, ikke sant? Stykke, det har ikke hva enhet. Så det er bare 1 om du vil. Så la oss gjøre telling. Her har du nok i første. Og hva har du her nede? Nok i andre kvadratrot. Hva blir det? Nok i første, det er jo, ja. Så den går mot den. Akkurat det vi sa, uavhengig. Kan bruke, regne ut det samme for pund. Får samme svaret. Så setter vi inn. Og får minus 0,41. To strekk foran, to strekk bak. Så uansett om vi hadde skrevet det her med pund, yen eller euro, så har euro der og euro der kansellert. Og vi lover å stryke ting så lenge det er ganging mellom ting, så er lov å stryke ting. Ja. Kanskje du har startet litt høyere, det hører ikke. Ja, den var oppgitt. Et godt spørsmål. Nå spør om tallverdiene er oppgitt. Det er helt riktig. Det var de her, for vi skal egentlig regne dem ut. Det var gjort i oppgave B og C, men det hoppet litt over nå. For det vet vi på en måte hvordan vi gjør. Og det er helt riktig. Den var bare oppgitt i oppgave her nå. Men sånn vi vil gjøre det i øving 4, så er det at du gjør dere på oppgave A, regne ut vare x, pam, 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 og så får du 600. Og så oppgave B, regne ut vare av y, ja, da får du tallet der. Og så må vi bruke dem da når vi oppgave E skal regne ut korrelasjonskoeffisienten. Da må bare putte inn det vi har gjort før. Det er helt riktig. Så her nå hopper jeg over det, og det er bare oppgitt i oppgaven. Bra spørsmål. Som sagt, det er noe teoretikere som sier at se for en elegant teori vi har. Se for en elegant maskineri vi har, og se symmetrien. Teorien er helt symmetrisk når vi har det ene, stokastiske variabler, så har vi også det andre for observasjoner. Det er helt likt. Det er bare at vi bytter ut gjennomsnitt, det bytter vi ut med forventning, og ellers er det egentlig likt. De har sågar til og med en vekting, begge to. Hvis vi ser på for eksempel den prefaktoren her, som det er på en måte vektinga, for det er en konstant, for det er samme vektinga i kapittel 1. Slik at hvis vi skal ta gjennomsnittshøyden deres, så deler vi opp på antall personer. La oss si at det er 100 personer her. Så da er det å summere alle høyden, så deler vi på antall personer. Da vil hver av enkelte av dere ha en vekt hvor mye? En hundredel. Så høyden på hver enkelt av dere teller like mye, og alle sammen teller en hundredel. Så dere har uniform vekt om du vil, samme vekt da. Men sånn er det ikke bestandig med stokastiske variabler, for en stokastisk variabel kan ha forskjellig vekt. Det betyr at høyden din, for eksempel, den veier dobbelt så tung som høyden din. Da er det forskjellig vekting. Så teorien er helt symmetrisk. Så har vi det ene, så har vi egentlig det andre. Så det er ikke sånn at nå vi har for så vidt dobbelt så mange formler å forholde oss til. Men du, verden, de er jo egentlig helt like.
I neste time så blir jeg her og hjelper dere med øving 3 sammen med øvingslærer Leander.